besøk. I denne delen skal vi se hvordan man organiserer og leder et søk- og redningslag for å finne en savnet dykker. Vi skal også se på hva du må gjøre ved mistanke om trykkfallsskade. Søk etter savnet dykker. Noen ganger finner ikke dykkere hverandre i overflaten etter å ha blitt avskilt under vann. Dette betyr at ingen vet hvor en av de to dykkerne befinner seg. I denne situasjonen anses en dykker som savnet, og et søk må startes umiddelbart. Hvis dette skjer når du dykker, må du så snart du når overflaten se etter tegn til pardykkeren din og umiddelbart tilkalle hjelp om du ikke ser vedkommende. Søket må settes i gang så snart som mulig. Generelt bør personen som koordinerer nødsituasjonen bli ombord eller på land. Dette kan være båtskipperen, dykkelederen eller deg selv dersom du er den mest erfarne dykkeren. Vær sikker på at den savnede dykkeren ikke allerede er ombord eller på land. Hvis det ikke er tilfellet, sender du noen til å holde utkikk. Helst med en kikkert, slik at vedkommende kan se etter bobler, eller se om den savnede dykkeren er kommet til overflaten. Dersom den savnede dykkeren blir observert, må noen sendes for å kunne bistå umiddelbart. Hvis den savnede dykkeren ikke observeres innen et minutt, må du varsle sjøredningstjenestene. Prøv å samle inn så mye informasjon som mulig fra den savnede dykkerens buddy for å finne ut nøyaktig hvor dykkerne ble adskilt. Organiser ett eller flere redningslag. Hvert lag må bestå av minst to dykkere og være utstyrt med kompass, liner, dykketavler, markørbøyer osv. Dykkerne må være erfarne og kunne arbeide i buddypar. En solodykker kan ikke regnes som et lag. Du kan også organisere et lag som søker i overflaten, bestående av to snorklere som søker i de grunnere områdene. En snorkler kan også brukes som et overflatemedlem av et undervannslag, og bistår dem med å holde generell kontroll over situasjonen og underlette kommunikasjonen. Før man starter søken i vannet, bør det etableres et tilbakekallingssignal. Dette kan for eksempel være tre slag mot båtskroget gjentatt hvert tiende sekund. Tilbakekallingssignalet betyr at man avbryter søket fordi den savnede dykkeren er funnet, eller at søkelagene må komme til overflaten. Mens dykkelagene søker, bør utkikkspostene fortsette søket i overflaten ved å se rundt seg i 360 grader. Søk kan avbrytes etter en viss tid. Generelt settes denne tiden til 30 minutter. Søketeknikker under vann. Når man søker etter en savnet dykker, har hvert undervannslag som mål å søke innen et gitt område systematisk og hurtig. U-mønstret, som er beskrevet i PSS Advanced Open Water Diver Kurs, er et godt alternativ, spesielt hvis flere lag samarbeider samtidig og starter fra samme punkt. Hvis hvert lag går hver sin retning, kan et stort område dekkes på kort tid. Sirkelsøket er et annet godt alternativ. Det samme gjelder søk i ekspanderende firkant. Når et av redningslagene finner den savnede dykkeren, må du informere de andre umiddelbart ved å signalisere snorkleren som bistår i overflaten, eller ved å utløse en overflatemarkør som vil observeres av utkikksposten. Laget som finner dykkeren må vurdere situasjonen for å kunne forstå hva som førte til at dykkeren ble avskilt fra buddyen eller gruppen. Dersom dykkeren har vansker, må du sjekke bevisstheten deres og om at de puster. Hvis de er bevisstløse, bør prosedyrene beskrevet i forrige del anvendes.
Hvis offeret ved bevissthet og puster, men sitter fast, bør luftforsyningen deres sjekkes umiddelbart. Hvis den nesten tom, må en av redningspersonene gi dem sitt reserveandresteg, mens den andre jobber for å få offeret løs. Dykkerne bør begynne oppstigningen så snart som mulig og gjennomføre alle dekompresjonsstopp som dykkerprofilen krever. Dekompresjonssyke. Ved opphenting av en bevisstløs dykker må du alltid mistenke at de kan lide av trykkfallsyke. Husk også at dykkeren som hentet offeret fra under vann kan være i stor fare. Oksygen er din beste venn i disse tilfellene. Så lenge utstyret er tilgjengelig og noen har de nødvendige kvalifikasjonene for å anvende det. Førstehjelpsbehandlingen i tilfelle mistenkt trykkfallsyke er ikke annerledes enn for emboli eller arteriell gassemboli. Forskjellen er om offeret er bevisst eller ei. Hvis offeret ved bevissthet, hjelp dem med å ta av drakten og ta på tørre klær. Få dem til å legge seg ned eller halvveis sitte i et område som ly fra vinden. Offeret bør drikke væske og puste oksygen ved normaltrykk. Man bruker metodene som beskrevet i PSS-kurset om bruk av oksygen ved dykkerulykker. PSS, Oxygen in Diving Emergencies. Hvis offeret bevisstløst, anvend prosedyrene for hjertelungredning og om mulig bruk oksygen. Det er en god idé å ha sitt eget oksygensett og delta på det tidligere nevnte kurset om bruk av oksygen i dykking. Med bare ett oksygensett er det mulig å behandle to dykkere samtidig. I den neste delen skal vi se hvordan man forbereder seg for å håndtere en nødsituasjon. Vi tar også en grundigere titt på hvilke kriterier vi legger til grunn, og vi skal vurdere om en person egnet til å dykke. Vi ses snart igjen!